Vi tar en ny tagning på shaken. Så vi vil gjøre at kameraet tar og zoomer litt rundt også. Et totalbilde først, og så zoomer rundt. Ok, vi går til shake-delen her. Er vi klar? Og da gjerne snu capsen bak frem, eller tre hetta over hodet, og gjør de her tingene som dere vet. Og litt sånn utagerende bevegelse er vanligvis en del av det. Ok, pass på at alle på amfien er med også, det vises dere også. Vi er klare, Roger. Da kjører vi bare hele, og så tar vi fra overgangen, Roger. Og vi skal bare kjøre hele. Hør med, stå i ro! Stå i ro! Ok, da kan vi sette oss ned.